film meg nå. Fortell hva du gjør da. Nei, nå får vi det på litt sånn tradisjonell måte. Veldig tradisjonell i Storusland. Det er små dyr, så det er veldig fint å slå sammen på dem her. Så vrengene bare skinner, det er først en rev. Og da er det meste av jobben egentlig gjort. Nå flekker du en skål på låret eller noe. Det er ikke ett eneste hår på låret her. Det finner jeg.